Ok. Jeg vet ikke hva det her er, men det lager en merkelig lyd. I hvert fall på kveldene så høres det ut som noen roper. Det er frøset til inni her. Jeg tror det er en gammel likplass. Men jeg vet ikke. Noen ganger så høres det ut som noen som trenger hjelp. Eller noen som er fanget der. En gang jeg skulle gå her, på stien her, så hørte jeg noe som banka. Jeg trodde det var noen oppi det huset der, men det var det altså ikke, for det kom herfra. Og da var det kølsvart her, men jeg så ingenting. Eller noe som bevegde seg, men jeg hørte bare banking her innenfra. Så hvis noen vet hva det er, så bare skriv det i kommentaren. Ha det!